Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode av podcasten Level Backup. Med meg Frida Danmo, og med meg har jeg som vanlig Karl Martin Hogsnes og Rune Fjell Olsen. Men vi har en spesiell gjest i dag, og jeg vet ikke om du har lyst til å introdusere hvorfor vi har denne gjesten først, Rune, før jeg introduserer gjesten. Ja, vi kan godt introdusere gjesten, og så kan vi ta gå rett på forklaringen. Ok, ja. Ok. For dette er jo ingen ringer enn, jeg håper å si e-sport Audun. Det er jo sånn du er kjent i level-up-sammenheng. Det er meg, e-sport Audun. Ja. E-sport Audun, ja. Mm. Fra gamer.no. Ja. Nei, vi har jo, bakgrunnen er jo at vi gjennom det siste året egentlig har snakket ganske mye med gamer og Good Game, og så Harald Strømme, morselskapet på en måte, som eier både gamer og Telia-ligaen og ja, masse andre greier som det holder på med, sånn spillerelatert. E-serien da. Ja, ikke sant. Utgangspunktet er jo at vi har synergieffekter. Det tror jeg vi kan si. Av, ikke sant? Synergi. Av å, herlig. Synergi, ikke sant? Av, vi utfyller hverandre, vi er gode på hver våre ting, og det er åpenbare fordeler om vi kunne, om ikke annet hvertfall, sitte sammen og jobbe. Så det skal vi gjøre nå. Egentlig i dag, torsdag, var første arbeidsdag som vi skulle være sammen. Nå er det sånn at vi ikke har kontoret på plass enda. Vi trenger en del utstyr for å kunne faktisk sitte der og jobbe. Men tanken er jo at vi nå i hele høst skal sitte på kontorene til gamer og jobbe. Mm. Og det er helt konge. Yeah. Det er en kjempegod deal. Vi skal jo liksom prøve å finne, altså vi starter jo litt fra, med blanke ark, og tenker sånn, ok, nå er vi sammen. Kan vi gjøre noe sammen? Hva burde vi gjøre? Og så videre. Det er masse, ikke sant? Det er så mange muligheter her som er dritspennende å bare sette seg ned nå og begynne å jobbe med, da. Mm. Så det føles litt sånn, der, litt sånn ny start for oss. En, ja. Mm. Veldig, veldig ok ting for alle, tror jeg. Veldig spennende. Ja, helt klart. Mm. Ja, i hvert fall veldig giret, fordi sånn som vi er nå, så er vi jo, det er mye som de fleste andre som jobber på gamer nå, jobber jo med Telia-ligaen og ting rundt det, eller ESN. Ja. Så for meg blir det godt å få inn litt flere folk som tenker litt mer redaksjonelt og mer glad i å lage den typen stoff og sånt. Så jeg er kjempegiret på det her, altså. Men vi må jo kanskje påpeke at vi slår oss ikke sammen, sånn sett. Vi er to forskjellige entiteter. Gamer.no eksisterer, og Level Up-kanalen på YouTube eksisterer som før. Ja, det bør gjøre det litt lettere for å eventuelt gi noe sammen, når en faktisk er samlet. Så hva for oss, men sammen. Yes. Også meg i Trondheim da, selvfølgelig. Men det er, ja. Hva for oss, men sammen om spill? Ja, det har vi da. Det meste, den personen som dette her kommer til å gå mest hardt utover, sånn dramatiske omveltninger i livet. Det er jo en av oss som kanskje nå må stå opp litt tidligere enn han er vant til. Ja, fordi jeg jobber jo best litt sånn ute på ettermiddagen kvelden. Ja. Men jeg må prøve å gjøre noe med det. Fordi jeg har jo liksom, min ting har vært at jeg har sittet lenge opp på natta og jobbet, og så sover vi noen ekstra timer. Mm. Men det er jo litt mindre kompatibelt med en sånn reise på kontoret hver dag. Du skal få slippe å være på jobb klokka 8, Karl. Ja, men det er hyggelig. Til og med klokka 9. Ja, vi finner ut av det der, tenker jeg. Men det går nok fint, altså. Det, jeg klarer å omstille meg når jeg har en grunn til det. Ja, nei, som dere allerede vet, så er jo kontoret åpnet døgnet rundt, så lenge nok har jeg hatt gangen, så. Ja, kontortid fra 6 om kvelden til 5 om morgenen, da er det gud. Perfekt. Ja, ordentlig sånn, det er skikkelig skiftordning, Karl. Ja. Ut av nattskift og etter dagskift, eller så. Ja, vi er daglig og nattlig leder, så det er døgnåpen redaksjon. Mhm. Neida, vi vet ikke helt hva som kommer ut av dette her ennå, men det er jo litt sånn obvious at vi kommer til å i hvert fall snakke om e-sport. Fordi vårt utgangspunkt har hele tiden vært at vi har lyst til å gjøre noe på e-sport, men vi vet at vi kan ikke sette oss ned og gjøre noe halvveis på e-sport. Vi må gjøre det skikkelig og med tyngde og kompetanse og autoritet, ikke sant? Mm. Og det må leve godt sammen med det andre stoffet vårt. Så vi kan nok ikke gjøre det som vi gjorde i VGTV-tiden, hvor du kommer inn en gang i uka, og så surfer vi gjennom liksom overskriftene. Nei, det tror jeg ikke. Jeg tror det er bedre hvis dere finner deres egen greie, og så heller bruker den kompetansen som sitter på bygget nå. Mm. Og så ser du sånn, for jeg jobber ikke så mye med e-sport lenger, jeg heller, sånn personlig. Nei. Jeg jobber mer med å få ting ut på gamer, egentlig, og koordinere stoffet der. Mm.
Ja, jeg tenker nok utgangspunktet er nok at vi skal hjelpe dere til å gjøre noe bra på video på e-sport. Mm. Det er vel kanskje utgangspunktet, så får vi se da. Ja. Og men, kanskje, forhåpentligvis, så kan dere også hjelpe oss litt med FIFA. Ja, vi får se. Ja, det hadde ikke gjort noe. Nei. Nei, dere har jo en stor og fin stab med freelance-anmeldere i Gamer. Helt klart. Som tar det meste. Ja. Så. Akkurat FIFA har faktisk vært en liten sånn blindzone litt av stunden, så vi får se. Ja. Det er så bra at også, både dere og vi har FIFA som en blindzone. Ja. Men vi har jo han som jobber med E-serien for oss, det er vår FIFA, eller Good Games sin FIFA-turnering. Han er jo, hvis du putter penger på han, så vil nok han snakke om FIFA i 2 timer uten avbrudd. Det tror jeg nok helt klart. Ja. Ok, det høres bra ut. Sånn som vi endte opp med å gjøre det i VGTV, var jo at vi bare fikk noen ned fra VG-sporten, ja, som spilte FIFA, og så satt de bare i stolen hos oss og pratet litt om FIFA. Så la vi ut videoen. Så ja, det handler egentlig bare om å få noen som har kompetansen til å kunne mene noe om det. Mm. La oss snakke litt mer om det vi på kontoret har noen ideer vi kanskje kan spitballe der. Vet du hva jeg tipper, folkens? Dette her lukter workshop lang vei, ass. Ja, ass. Det gjør det, det gjør det. Drodlemøte. Så, ja. Nei, men vi kommer nok tilbake til mer konkrete ting, om ikke alt for lenge, tror jeg. Yes. Det er sånn, ja, nå setter vi i gang, og så får vi se hva som skjer. Men veldig, veldig excited. Jeg synes dette her er kjempegøy, og gleder meg veldig. Og ikke minst så er det bra for meg, tror jeg, å ha et sted hvor jeg kan gå liksom til og fra jobben, og det tar 20-25 minutter, at jeg får liksom bevegd på meg i 40 minutter om dagen. Ja, ja. Fordi det å hjemmekontor, ass, man kommer seg ikke ut. Det er vanskelig. Så får du kanskje litt sol på kroppen, ikke bare ufrivillig som når du gikk til butikken. Ja, i sommer. Ja, jeg vet ikke om det blir sol. Så får jeg liksom bevege meg fra skygge til skygge. Ja. Nei, folk er jo veldig forskjellige på det, og noen jobber jo bedre med folk rundt seg, noen jobber best alene. Jeg er jo sånn, jeg blir jo skikkelig neffor hvis jeg ikke ser folk på en stund. Så hvis jeg skulle hatt hjemmekontor hele tiden, så hadde det skikkelig ikke funket for meg i hele tatt, altså. Nei, samme her. Men skal vi snakke litt om spill, eller? Yes, let's do it. Hva har du spilt? Spilt det siste? I dag har faktisk jeg lyst til å begynne, og det er rett og slett for at jeg har spilt noe som jeg er så gira på å fortelle om. Oi. Den siste veka har jeg ikke bare spilt, men jeg har fullført Outer Wilds. Og du har det, ja, så jeg har kult. Da, og nice. Da er bare, dette er jo det spillet som du snakket om så mye i vår, Rune. Jeg tenkte dette spillet må jeg bare få spilt. Og jeg tenkte, jeg har ikke lyst til å se noe om det, jeg vil ikke vite noe om det, jeg så ikke anmeldelsen din, sorry. Oi. Og bare gikk rett inn, og jeg elsker det. Ja, for herlig også. For et fantastisk spill som bare er en glede å utforske, og bare du får en hel solsystem, bare for deg selv til å utforske, og finne gammel teknologi og gamle historier. Og det er altså, jeg hadde det så gøy med det spillet. Mm. Jeg hadde problemer med å legge det fra meg, sånn, jeg måtte jo sånn, legge meg og gå på jobb og sånt, dessverre. Det var faktisk derfor jeg kom for sent til streamen i går, Carl, fordi at jeg var på slutten, og jeg måtte bli ferdig. Så da, det er en gyldig grunn. Ja. Mm. Det var et lite parti på midten, der det var litt sånn, der jeg synes det var litt, det gikk litt trått. Det var rett og slett fordi at jeg var på et par plasser der det tok litt, jeg måtte gå tilbake til den planeten så mange ganger for å på en måte få gjort alt jeg hadde lyst til å gjøre der. For dette spillet, konseptet er jo da at stjerner i solsystemet, den blir en supernova etter 20 minutter, og da må du begynne på nytt igjen. Så at jeg måtte tilbake til den samme planeten og gjøre de samme tingene for å komme litt og litt videre, og da ble jeg litt sånn, da var det litt slitsomt. Og så kom jeg forbi da, og da var jeg like happy igjen. Så jeg tror jeg gjorde... Det er nok et par ting jeg misser, men jeg tror jeg har gjort så godt som alt som går an til å gjøre. Fått liksom beste endingen og alt. Jeg blir glad inni hele meg å høre dette her, Frida. Ja. Jeg hadde en anelse da, for jeg så du brukte et bilde fra Outer Wilds når du la et ønske om spørsmål til podcasten, så jeg hadde liksom en mistanke. Det var det det var.
Ja. Jeg satt og så på det, liksom, hva er det her? Hva er det for? Ja, ja. For det var et hint, for det er jo jeg som legger ut de bildene, så, det, så da, da var et lite hint da. Så jeg har lyst, jeg vil liksom bare snakke om det nå, bare for at jeg tror at det er mange som kanskje misser det. Jeg er det var, helt sikker på at det er mange det som misser det. Det var så mange ting som kom ut samtidig. Og det, det har vært så mye store spill i år. Men spill Outer Wilds, altså bare testa ut, fordi at det, er, det har en egen sånn utforskningsglede. Og det er ikke sånn, jeg er ikke så veldig glad i open world alltid, for jeg synes det blir sånn, det er så vagt hva du skal gjøre, men her har du veldig spesifikke ting. Det er ikke sånn bare gå og oppleve noe som bare måtte bare gå og utforske, og det er noe autogenerert. For alt er regissert, alt er planlagt, du har veldig spesifikke mål, du kan, du liksom får mye sånn tips, og bare sånn, åh, shit, ja, her er det kanskje noe. Så det, det er, du får en helt annen sånn driv da, til å utforske ting, for du har et mål. Men Frida, du har jo spilt Minit. Ja. Er det Minit, på en måte? Nei. Nei. Minit var jo, for da, konseptet i Minit var jo at du hadde ett minutt på å gjøre ting, og da var det minuttet veldig kort. Mens 20 minutter er lenge. Du får gjort veldig mye. Ja, for det er ikke, for jeg tenkte sånn, er det liksom Minit bare med 20 minutter, at det er samme, holdt på å si, tankegangen bak det da? At du skal gjøre en ting, bli ferdig, og så begynne på nytt, gjøre en annen ting? Litt. Men alt henger sammen her da. Ja. Altså, den ene tingen du gjør påvirker den neste tingen du gjør, og sluttmålet er liksom basert på alle, den serien med valg og ting du har gjort gjennom hele spillet da. Mens i Minit var det på en måte du måtte skynde deg for å få gjort den ene tingen du skulle gjøre i løpet av den minuttet. Og hvis ikke du rakk da, så måtte du på en måte bare prøve på nytt til du hadde rukket og gjort akkurat da. Mens i Outer Wilds så har du mye mer tid, sånn at du har sett deg ut for å gjøre en ting, så blir du litt, kanskje du går litt off track, du sjekker litt andre ting underveis, så du er mye mer fri. Du har veldig god tid på å gjøre den, kanskje den ene tingen du har satt deg ut til å gjøre, som regel. Også, noen av mine favorittøyeblikk i det spillet her er når jeg har liksom vært på en planet, jeg vet akkurat hvorfor jeg er der og hva jeg skulle gjøre der, og når jeg har gjort det, så ser jeg på klokka, ok, det har gått 17 minutter, liksom gå opp da til overflaten, for eksempel hvis jeg er nede i en installasjon eller noe sånt da, og så bare stå og vente, vente på supernovaen. Ja, da, den der, åh, det er så storslagent det som skjer der liksom. Det har jeg gjort så mange ganger, enten jeg bare står på en planet og ser hva som skjer, eller så har jeg vært, planetene er veldig ulikt utformet. Den ene er en stor, på en måte, en stor sjø. Hvis jeg da har vært nede i det sjøen, og bare sånn, jeg har lyst til å oppleve hvor supernoven er herfra, så sitter jeg bare og venter, og så kommer det musikksnutt på slutten av liksom, levetiden til galaksen. Så sånn, nå vet jeg det snart kommer, og så ser du plutselig at det har kommet et lite smell, og bare sånn, nå vet jeg at solen begynner å springe og sånne ting. Så det er skikkelig mange sånne kule visuelle ting, så bare stå og se på solen i 3 minutter. Og så ler dere og sier, do your worst. See you soon, I'll be back. Yes. Men jeg må si at innimellom så var jeg litt frika ut av dette spillet her. For det er noen ting som er på en måte, det er ikke skummelt i det hele tatt egentlig. Men stemningen noen plasser er litt sånn ekkel. Og det er spesielt de tingene som hadde med den ene måneden å gjøre. Det var litt... Det du snakker om der er den der, jeg får sånn der oppriktig, sånn der sug i magen og litt sånn der bunnløs angst av noen av de der vitenskapelige prinsippene som handler om sorte hull, om tidsreiser, om sanne ting liksom. Og her får, du er midt i det på en måte. Og så den der sekvensen i Interstellar for eksempel, hvor de kjører gjennom det sorte hullet. Akkurat den følelsen satt jeg med flere ganger i dette spillet her også. Den der, oh shit, nå skjer! Yes. Så det anbefales. Det er ikke så langt heller. Jeg har ikke talt på hvor mange timer jeg brukte, men det er ikke sånn 40 timers opplevelse. Nei, litt sånn avhengig av hvordan du spiller det da. Selvfølgelig. Men, jeg tror det er sånn mellom 15 og 20 timer langt. Ja. Ja, det høres riktig ut. Så det er en utrolig god opplevelse. Og det er... Når jeg sier at det var litt sånn... Det gikk litt trått noen tidspunkt, så var det aldri kjedelig. Det var bare at jeg... Det var bare liten sekvens der jeg bare, på en måte, jeg tror jeg var litt usikker på akkurat hva jeg skulle gjøre, og det ble litt sånn, følte jeg vandret litt, men så var det alt annet var bare perfekt. Ja, men jeg tror så. Det er den ene tingen som man kan sette fingeren på og være litt, enten ikke uenig kanskje, men de har tatt et designvalg her, fordi den der utforskningen, det å ikke akkurat nøyaktig vite akkurat hva du skal gjøre, men ha et hint liksom, en viss formening om hva du skal gjøre, og så liksom oppdage
hva du faktisk skal gjøre på egen hånd. Designprinsippet er at det skal du gjøre, liksom. Også, du skal gjøre det på den måten. Du skal ikke ha en marker som er på kartet på en eller annen planet et stykke unna, liksom. Men bare gå hit og gjør det. For da hadde du tatt bort ganske mye av den der feelingen du får fra spillet. Men det er den ene tingen som gjorde meg litt frustrert også når jeg spilte dette her. For det var liksom sånn, ja, det er en maskin her, den går rundt, og jeg flytter på ting, men hva er konsekvensen av det? Hva er det for noe egentlig? Jeg var en gang, nå skal jeg, det siste ting jeg skal si før vi kan gå videre, for nå vil ikke snakke alt for lenge om dette nødvendigvis. Men jeg var en gang på en, jeg hadde kommet til en plass, eller kommet til en gamle by, ruin av en by, og liksom jobbet med ideer til, og så kom jeg inn i et lite skip, så var det bare sånn, åh, kult! Her er et lite skip, og så trykker jeg på en knapp, og så var jeg skutt av gårde. Eller sånn, men i svarte, jeg har brukt så lang tid på å komme hit til, nå har jeg bare skutt meg selv av planeten. Well. Så måtte jeg gjøre det på nytt igjen. Og det er sånn, ok. Ja. Ja. Det er så litt ut sånn som spill som Myst, og kanskje The Witness til en viss grad. Mm. Litt sånn samme kategori som det heter det. Jo da, de har felles trekk. Men jeg vil jo si at liksom storyen er mer fokusert her. Altså det er en veldig klar story og en klar funksjon du har i dette universet, som ikke er skjult, liksom. Den blir åpenbar. Men veldig, hva du gjør eller hvorfor du gjør det. Mm. Ja, ok, ja, for det har ikke The Witness. Nei, ikke Myst heller. Så det er en kjempetydelig historie, og du får på en måte, etter hvert som du løser, nei, du får tak i nye på en måte, hint til hva som har skjedd og hva som måte, er historien her, så har du egen sånn der en logg. Det er alltid veldig visuelt fint representert, eller vist frem. Det er veldig ordentlig, det er veldig lett å se hva du har funnet ut, hva er det du mangler og hvor er det du kan finne hint over. Så det er veldig tydelig historie her. Ja, jeg har litt artig at du skulle si akkurat det spillet, for det har jeg nylig begynt på, så jeg har spilt kanskje en times tid. Men jeg har faktisk ikke greid å komme til en 20-minutters marker enda. Jeg greide å dø på egen hånd av oksygenmangel. Ja, men det skjedde meg første gang også, Audun. Jeg fikk det romskipet av gårde, peisa ut i verdensrommet, skulle lande på en planet, men i stedet så kjørte jeg bare rett inn i planeten. Den ble delt i to. Jeg svevde bare av gårde fra skipet og bare ventet på at oksygenet gikk topp. Det var min første syklus i det spillet. Ja, for jeg landet på månen først, den første månen som er like ved planeten, og så snakket med han personen som er der, og så gikk jeg videre til neste planet, men den er et litt sånn masse hull i den, og midt i planeten så er det et svart hull. Ja. Brittle Hollow. Ja, sikkert. Og da falt jeg gjennom det hullet. Og så, jeg vet ikke om det er en spoiler å si hva som skjer da, men svarte hull er jo portaler til andre steder. Og da var jeg sånn, ok, ja, jeg... I spillet i hvert fall, da er det, det er ikke helt sånn sånn at, ja, men ja. Eller, vi vet ikke på ordentlig da, Frida, men ja. Kanskje det. Ja. En teori. Ja. Hypotese. Jeg er veldig giret på å spille det videre. Jeg synes jo den effekten når du lager, jeg spiller ganske kul, for da ser du liksom det du har gjort i hurtigfilm. Det bare sporer liksom tilbake, ikke sant? Ja. Det er ganske fascinerende. Ja, det er også morsomt, fordi hver gang du starter på nytt, så starter du på samme sted, og det er liksom ved rampen opp til romskipet, hvor det sitter en fyr ved et bål, som ikke vet at du har vært der før, men du vet jo det, så de samtalen du har med han, de blir særere og særere. Det er kjempemorsomt altså. Så jeg anbefaler folk å liksom ta deg tid til å snakke med han en del ganger i hvert fall. Etter hvert så går han litt tom for nye ting å si, men i hvert fall de første 10 syklusene så er det mye nytt da, og veldig gøy. Så det er den filmen med Adam Sandler. Der er det 50 First Dates den heter, eller noe sånt. Ja, jeg har sett den, men jeg husker ingenting om den, så... Nei, det er mulig den heter det, jeg husker ikke. Men det handler jo om det, at liksom, han husker, men de andre husker ikke. Ja, da ville jeg heller sagt Groundhog Day. Ja, det er selvfølgelig bedre, ja. Ja. Edge of Tomorrow. Ja, ikke sant. Nei, skal vi gå videre? Nå har jeg tatt opp veldig mye tid med mitt spill, men nå er jeg fornøyd. Yes. Det er det nest beste spillet som har kommet ut i år, Frida, så det er greit å bruke litt tid på det. Ja. Jeg skjønner at jeg må sjekke ut dette her. Yes. Må ha spilt det før året er over. Yes. Hvem har lyst til å fortsette? Gjesten vår, kanskje. Audun, har du lyst til å ta over? Jeg kan snakke litt om hva jeg har spilt, ja. Faktisk ikke så mye nytt. Jeg har fokusert veldig mye på League of Legends i sommer, fordi jeg har jo spilt det spillet siden det ble lansert i 2009, 10 år siden nå. Men så har jeg hatt en pause nå, og så skulle jeg
det er et sånt rangeringssystem i det spillet der du spiller rangerte kamper, og så havner du i en divisjon, ikke sant? Og så spiller jeg opp eller ned basert på hvor bra du gjør det. Mm-hmm. Og jeg anser meg jo selv som, ja, sånn cirka midt på treet, litt bedre enn det. Men da jeg spilt den plasseringskampen nå i, på senvåren, så havner jeg i Iron 2. Og det er, hvis jeg husker riktig, så er det den dårligste, eller den nest dårligste divisjonen i hele spillet. Oi. Så da ble jeg litt, da fikk jeg litt sånn fanden i meg, bare, vet du hva, så dårlig er jeg ikke. Så så har jeg drevet å ranke meg opp til, nå er jeg på bronze 1, tror jeg, og jeg tenker å komme til gull før sesongen er ferdig i november i hvert fall. Wow. Så jeg har hatt en litt sånn ensidig mål der egentlig en god periode nå. Eller så er jeg, ja. Rett og slett motivert av en sånn how dare you. Ja. ja, det var faktisk en sånn, vet du hva, jeg kan bedre, altså, det her skal jeg vise at jeg kan bedre. Mm. Så både frustrerende og artig det. Mm. Men bortsett fra det så har jeg spilt Trials of Mana, som var en del av Collection of Mana, som ble gitt ut like etter E3. Ja, er det det spillet som aldri kom ut? Trials of Mana er det spillet som sånne raringer som jeg kjenner som Seiken Densetsu 3. Stemmer. Som oppfølgeren til Secret of Mana, som aldri ble sluppet utenfor Japan før nå. Det har vært en fan-oversettelse tilgjengelig i snart 20 år. 20, ja. Ja, 19 år, kanskje. Ja, fordi jeg catchet ikke at det var det spillet da jeg så det på E3. Nei. Det var først etterpå når jeg sjekket Twitter, og sånn, åja, shit, det er det som aldri har kommet ut. Og det er egentlig et veldig kult spill, og det er et veldig pent spill. Det kom veldig sent i Super Nintendo sitt liv, så det har sånn veldig pen pixelgrafikk. Det har vært litt gøy å bare altså jeg har spilt den fanoversettelsen før og flere ganger og sånt, så det har vært litt gøy å bare pludre litt med det underveis. Og så fikk jeg jo rundt samme tid så fikk jeg et tilbud på Xbox Game Pass, den tjenesten til Microsoft. Der får du jo tilgang til et bibliotek på 200 spill eller sånt. Ja, det er veldig bra. Jeg fikk jo tilbud for 10 kroner. Alle får jo det for 3 måneder. Mm. Så her drev jeg å spille litt av de spillene som jeg aldri liksom fikk med meg, som Doom, 2016-versjonen av Doom har jeg spilt før, og Wolfenstein 2, The New Colossus, har jeg heller ikke fått spilt før, så har jeg liksom dabblet litt med masse forskjellige spill i sommer uten å fokusere på kun ett. Ja, kult. Høres ut som en ganske typisk og fin spillsommer dette her, Audun. Ja, veldig. Final Fantasy 10 har jeg et litt gjensyn med akkurat nå. Det er så koselig. Ja, det er koselig. Det spillet, altså, det har en egen sånn stemning. Ja, veldig sånn sommerlig, vårlig stemning over hele greia, så det funker bra med sommeren. Mm. Ja, det er et sånt spill jeg savner med jevn og mellomrom. Ja. Vi har jo en hel podcast dedikert til det spillet vi, Carl. Ja, vi har det, vi kan jo plugge den mens vi er her. Ja. Vi har jo Genovas vittner, og senere Nobodies, hvor vi tar for oss hvert eneste Final Fantasy, og så hvert eneste Kingdom Hearts-spill. Aha. I en podcast-serie med Jostein fra Red Crew. Mm. Så det er verdt å sjekke ut hvis man er interessert i de spillene. Anbefales. Bare søke der hvor du hører på podcaster. Ikke sant? Ja, det er altså ikke Jehovas vittner, men Genovas vittner. Fordi i Final Fantasy 7 så er en figur som heter... Ja, ikke sant? Ja. Nettopp. Åja, er det koblet til? Ja, skal jeg ta over? Ta over. Vær så god her i stafettpinnen. Ja. Thank you. Nei, jeg har spilt et nytt spill siden sist. Jeg kan jo nevne det først, fordi det er så nytt at det ikke har kommet ut enda. Oi! Og det er spillet Rad, og det er ikke et spill som handler om Jostein fra Rad Crew, men det er det nye spillet til Double Fine. Mm. Bare før du snakker videre, for jeg vet at embargo var 16. Men står det et klokkerslett der, bare sånn at jeg vet når podcasten skal publiseres? Det skal jeg sende deg. Ja, gjør det. Ja, hvis jeg glemmer det så minner meg på det, men det skal jeg gjøre. Ja. Men ja, jeg tenkte det var safe å snakke om det nå. Mm. Og det er, jeg har ikke spilt det voldsomt mye, for det er et sånt spill som er, det virker som det er laget for at du skal spille de sånne korte bursts. Fordi det er et roguelike-spill, eller et roguelite-spill, som basically betyr at du har ett liv, og hvis du dør, mister alle hjertene dine, så må du begynne på nytt. Men du har også litt sånn progresjon av ting du kan låse opp underveis. Så det er ikke sånn, du starter ikke helt på bar bakke for hver gang. Men settingen er da en post-apokalypse. Det har kommet to apokalypser. Okay. Oh. Så den første skjedde, og så skjedde det enda en. Ja. På en måte. Og det er da en veldig sånn
kul 80-talls vibe på hele spillet. Det er selvfølgelig derfor det heter RAD. Ja. Og som også betyr radiasjon, som det også handler om, ikke sant? Så det er sånn double meaning. Radiasjon er jeg usikker på med et ord på norsk. Ja, hva sier man på norsk? Stråling. Stråling, sier man. Men det, er ikke, det kan du ikke kalle RAD. Strål. Strål. Det nye spillet til Double Fine. Strål. Strå. Strå. Ja. Ja. Nei, men du velger da en character på starten, som du setter ut på en liten reise med, og du må... Det er et veldig enkelt system. Det er sånn isometrisk top-down-stil, og du løper rundt og slår fiender, og samler ting og åpner opp dører til bosser og nye levels og sånn. Men det som er gameplay-twisten da, det er det at du kan samle opp stråling. Nå sa jeg ikke radiasjon, nå sa jeg stråling. Ja, flink. Og hvis du får nok, så dør du ikke, men i stedet så muterer du. Å, oh, herlig, det er sånn det du, ja, og da blir du liksom til et sånn monster nesten. Så for eksempel så kan du få en hale, som gjør at du kan begynne å legge egg. Og de egga klekker det sånne små monster ut av, som hjelper deg å slåss. Hmm. Så du får, liksom, du får litt mer variasjon og litt mer dybde i kampsystemet når du unlocker de, da. Mm. Men jeg har ikke lyst til å si så mye om hva jeg synes ennå, fordi jeg har ikke helt klart å komme meg inn i spillet før jeg. Det er, sånn, det er mulig jeg har blitt litt ødelagt av Dead Cells, fordi i den sjangeren der så er det ingen spill som er så kjappe og responsive og gøy som Dead Cells. Så jeg sliter litt med å liksom finne gleden i det. Men jeg vet ikke om det er bare fordi jeg ikke har tatt det dypdykket ordentlig ennå. Men nei, det er noe der altså. Det er en kul visuell stil. Jeg liker stemningen. Humoren er litt sånn opp og ned. Men ja, jeg tror ikke det helt har nådd liksom den høyden jeg håper det når da, ennå. Mm. Så jeg håper det tar seg opp. Hvis ikke, så er jeg litt lunka. Mm. Men jeg har jo fortsatt å spille Final Fantasy 14 online siden forrige uke. Mm-hmm. Og nå har jeg for første gang catchet opp med spillet, med main storyen. Wow. Alle DLC-er og alt? Alle DLC-er og alt. Jeg har ikke spilt alle raider og sånn, fordi jeg er det ganske mange av. Men jeg har liksom, jeg er nå på slutten av main storyen. Nå står det bare to be continued. Oh. Og det har det aldri gjort før, så det er sånn, yes, I made it. Wow. Hvor er det mange... Hæ? Hvor mange timer tror du det vil kreve? Det krever en sommer. Ja, det gjør det. Jeg er ikke sikker på hvor mange timer, fordi jeg spilte, da jeg startet igjen nå, så var det 3 år siden sist. Mm. Eller 2 år siden sist, noe sånt. Og da hadde jeg spilt i 250 timer til sammen. Men det var jo ikke bare main story, det var mye annet også. Ja. Men nå har jeg et par hundre timer til, mm-hmm. og har catchet opp da. Hvordan så er story? Sorry, ja. Nei, det er bare fortsatt. Hvordan er storyen i Shadowbringers, den nyeste expansion-pakken? Den er veldig bra. Ja. Jeg synes den første storyen, det aller første, ble litt tung, veldig sånn wordy. Det er til og med en character som er kjent for at han forteller ting med alt for mange ord. Og hele spillet var veldig sånn. Så jeg sleit med å på en måte bli investert i det da. Mm. Men jeg synes Heavensward og Stormblood og Shadowbringers har vært mye, mye, mye bedre. Mhm. Det er, altså, Heavensward er en historie om en krig mellom liksom mennesker og drager, hvor du skal liksom prøve å skape fred da, mellom de to. Og så er det masse sånn Game of Thrones-politikk og masse sånne ting som skjer inni der, som er ganske spennende. Og det er en mye mer sånn personlighetsstyrt historie. Da. Så du får litt av det der forholdet til karakterene, som ikke jeg følte jeg fikk da, i første storyen. Ja. Nei, det er jo ofte det jeg hører når folk snakker om Final Fantasy 14, er det at Realm Reborn har ikke holdt seg så bra historiemessig, men etterpå det så blir det helt bananaskott, liksom. Ja, det tar seg så voldsomt opp. Ja. Og det har blitt en sånn typisk Final Fantasy-historie som er ordentlig engasjerende, da. Og den har liksom ikke... Den er bedre enn Final Fantasy-historie som har vært på lenge, synes jeg. Oi, det... Ja. Sånn siden 9-10, liksom. Ja. Så det er ganske kult. Og det er liksom Stormblood, som er neste expansion, tar liksom opp krig på en måte som er bedre enn de fleste spill. Det er liksom, de tar fra mye mer av den håpløsheten og liksom nyansen i hvordan folk oppfører seg, og liksom, det er så mange ting da, som den går inn på. Mm. Og MMO-er er så svære, så de kan liksom ta seg tid til det.
Ja. Så det er kjempekult. Og så har de... Så jo nå at de skal faktisk... Square Enix skal ta og jobbe med A Realm Reborn og fjerne litt av litt... fjerne litt av, hva skal jeg kalle det, det overflødige, og gjøre det litt mer kompakt, sånn at folk som ønsker å spille fra starten av og helt ut mot den nyeste expansion, skal slippe å måtte gå gjennom alle de her hundretallstimene for å komme seg dit. Det er lurt. Ja, men de har ikke sagt hvordan de skal gjøre det enda, men jeg tror i hvert fall var fokus på det som skal skje, eller... De questene som er laget etter at hovedhistorien er ferdig og før Heavensward begynner, de skal de i hvert fall gjøre noe med. Så jeg vurderer jo faktisk å hoppe inn etter hvert hvis det blir gjort sånne endringer. Det er kult. Da er du hjertelig velkommen til The Knights of Bilba, Audun, hvis du hopper inn. Jeg skal rippe Knights of Bilba som bare det. Nice. Jeg får problemer med de questene, for det er den tyngste delen av spillet. Fordi da er du støkk på level 50. Du kan ikke levele noe mer. Og du må liksom bare gjøre de questene for å komme til expansion da. Og det er jo 2 år med patcher som har masse story content i seg. Så da føler man seg litt sånn støkk, og det er noen tunge timer. Ja. Men kommer man gjennom det, det er da spillet blir ordentlig bra. Og så er både Stormblood og Shadowbringers er veldig sånn, det nailer den der følelsen av masse forskjellige typer mennesker kommer sammen for å liksom slåss mot the bad guys, som er ordentlig bad. Det er sånne bad guys du virkelig hater. Og så har du noen som er litt sånn, du forstår dem, men de er veldig misguided. Så du har mange forskjellige typer bad guys, og alle sammen funker veldig bra. Som også har vært ganske dårlig før. Så nei, de har bare virkelig nailet det, altså, med de expansionene. Så. Herlig. Det er dritbra. Ikke minst så hadde vi en stream i går, som var en av de morsomste streamene vi har hatt. Jeg tror da Frida kom inn, så var vi midt i voicing av en cutscene. Jeg skjønte ikke en dritt av hva som får. Jeg lurte på om Svensson hadde blitt gal. For det var så mye som han sa som ikke ga mening. Ja, fordi dette er basert på en sånn 3 år gammel internvits, hvor vi ble så lei av å voice cutscenes at vi begynte å liksom oversette de til norsk, og gi karakterene dialekter, og mye forskjellig. Så jeg tror i det Frida hoppet inn på Discord, så var Svensen midt i en sånn der «Ja, alt er til venstre, så må du bare forsikre», og så et eller annet sånt. Ja. Så det, nei, det var morsomt. Det var veldig gøy. Så var vi 8 stykker som raidet sammen. Mm. Kult. Det var dritgøy. Så takk til alle som var med i går, altså. Det var veldig, veldig kos. Da kan jeg kan sikkert snakke mer om Final Fantasy 14 senere, men... Jeg får la resten ta ordet, ja. Eller det vil si Rune, ta ordet. Jeg har lyst til å begynne med en ting som jeg ikke har lyst til å lage noen stor diskusjon nå. Det er viktig for meg å få sagt dette her, fordi og så skal jeg gå videre. Jeg har nå sett nye Lion King, og jeg vil bare få sagt, for en meningsløs utgivelse det her var. Hvorfor lagde de den filmen? Og så, jeg elsker Lion King, originalen. Og det de har gjort, de har tatt det er jo samme story, samme rollefigurer, mye av samme dialogen, noe av samme musikken, lagt i litt musikk og sånt. Men de har bare gjort alt utrolig mye døllere, fjernet alt, også de der høydepunktene i historien. Jeg trenger ikke å si hva som skjer da, men altså, det er jo noen helt åpenbare høydepunkt. Også, jeg tror det er lov å spoile Løvenes konge nå. Kanskje, jeg vet ikke. Den går jo på kino. Den går jo på kino nå, jeg vet ikke. Men noen av de høydepunktene i tegnefilmen, så er jo de utrolig dramatiske, og sånn ordentlig punch, ikke sant? Og her er det bare sånn, ja, så skjedde det, og så går vi videre. Det går rett og slett på at du kan ikke få de samme ansiktsuttrykkene når du skal prøve å gi ting naturtro, som du kan få når du kan lage ting tegnefilm. Nei, fordi det er jo Jesus, det som er bra med animasjon. Det er det at du kan gjøre det så uttryksfullt. Det er akkurat da. Ja, det var min. Nei, så jeg har jo en mistanke da, om at de har innsett det også en eller annen gang i ganske tidlig i utviklingen der, skjønt at, vet du hva, dette er ikke like bra som originalen. Da er det bare i gang de må lage for. Jeg ville bare få sagt det. En tech-demo. Ja, du kan se på det som en veldig imponerende tech-demo. Ja, ikke sant? Det går an, og da er det lov å bli litt imponert. Jeg har ikke sett filmen, jeg bare sier det. Jeg er sånn så kritisk uten å sette det. Greit. Men jeg må også si at det de gjorde med Be Prepared, det burde vært straff for. Ja, det er ikke lov. Det er ikke lov. Nei, det er ikke lov. Be prepared. Jeg så for meg, i og med at dette her var en CGI-film, ikke sant?
den der scenen hvor Nala og Simba treffer hverandre igjen. Det hadde vært så kult hvis de liksom bare inni der så står de og jukker opp på fjellstoppen og sånn. Det virker sånn at, altså, at Simba og Nala bare stopper opp i filmen for å bange. Ikke sant? Det hadde, vært, det hadde vært så gøy. Da måtte jeg le litt for meg selv av det. Det hadde vært kult hvis de gjorde det. Og så kommer David Attenborough inn og sier "Here are the lions in their natural habitat." Ah, det hadde vært herlig. Yes. Greit. Det jeg har spilt da, som er nytt, er No Man's Sky Beyond. Det var en sånn festlig liten seanse i går ettermiddag, onsdag ettermiddag, hvor det skulle bli lansert, og det ble lansert på PlayStation og Xbox, men ikke på Steam, og jeg skulle jo spille det på PC. Så folk satte der bare refresha, og Sean Murray måtte til slutt bare si, kan dere være så snill og slutte å refreshe siden vår nå, for vi må få postet patch notes og laste opp filene til Steam. Det fikk ikke til det da. Oh, så, men det kom ut til slutt, og jeg har spilt det. Det som er litt, har vært interessant med det spillet tidligere, er jo at hvis det har gått litt tid mellom hver gang du har spilt det, så har du jo hele, altså alle planetene har jo endret biomes, planteliv, dyreliv, alt liksom er nytt da. Så ene basen som jeg hadde, nå skjedde jo ikke det denne gangen. Det var ikke noe reset av verden i seg selv, men det er såpass lenge siden jeg har spilt det, at når jeg gikk inn på den ene basen min, som var på en sånn utrolig kul, livløs måne, hvor det var ingenting liksom, der var det jo gress, og det så jo ikke ut i måneder siden, det var bare kjipt. Og den andre basen min også var bare helt, det, alt var helt nytt da, og annerledes, så jeg må liksom starte litt på nytt. Men det de har innført her er jo et mye, mye, mye bedre multiplayer-system, som jeg gleder meg veldig til å teste mer. Måten det fungerer på er dels da at du kan spille sammen. Jeg tror det er inntil 5 spillere samtidig, men jeg er ikke helt sikker på det tallet. Og da kan du jo for eksempel ha en base, så kan jo folk fise rundt og logge seg på når de vil og gjøre sine ting liksom. Så kan man samarbeide om å bygge ut basen og gjøre quests og sånne ting. Jeg tror det er et spill som egner seg utrolig godt for den type co-op, hvor man er en gjeng som samarbeider om noe, og så har man også muligheten til å pusle litt på egenhånd hvis man vil det. Så det er veldig kult. Den andre biten som er mer sånn public multiplayer er jo at du har jo i spillet hatt en sånn litt mystisk sånn base som dukker opp i noen solsystemer, hvor det er et par entities som har hjulpet deg med en quest. Den basen kan du nå hva skal man si, kalle på hvor som helst da, i hvilket som helst solsystem du er i. Når du kommer inn dit så er du i Nexus, og det er multiplayer hubben. Så når jeg fikk da min, det var ingen andre i det solsystemet jeg var i, men når jeg gikk inn i den, så kunne jeg koble og linke opp med andre spillere, gå på quests med de og sånne ting. Og det funket også kjempebra altså. Der er det også flere sånne questgivers og ting du kan trade med og sånt. Det har blitt en veldig fin sånn hub for multiplayer i spillet. Fordi store problemer, ikke sant? Her har du jo, jeg tror det er 256 galakser. Og folk er liksom, de fleste er jo i din første, men det er mange som er i de som er senere ute der også, ikke sant? Du har 18 trillioner. Trillion? 18 trillions, jeg vet ikke hva det er på norsk. Trillion, hva er 18 trillioner? Åh, jeg husker ikke tallene oppe der. Ja, det er også uendelig. Du kan spille det i 200 timer og aldri støte på en eneste annen person, liksom. Fordi det er så svært, ikke sant? Så det at de har gitt deg den muligheten er veldig bra. Og så har de jo utvidet basebyggingssystemet voldsomt, og det er det jeg synes er morsomst her. For nå, en tidligere oppdatering så fikk du undervannsbaser og mulighet til å bygge noe vann. Nå har du også fått muligheten til å drive husdyr. Du kan melke disse dyra på planeten for eksempel, og lage matretter og sånne ting med materialer du finner da, fra både dyr og planter og sånt. Jeg har lyst til å komme med en oppfordring. Ja. Kan noen gjerne photoshoppe ansiktet til Rune på det bildet av Luke Skywalker fra The Last Jedi? Yes, jeg tenkte akkurat på det. Ja, for det er litt sånn. Du kan bruke noen av de dyrene her som mounts også. Det har blitt mange sånne ting da. Og så har det innført elektrisitet og liksom power i basene dine. Tidligere så kunne du bare bygge ting, og så virke alt. Nå må du liksom koble opp ledninger og ha en strømkilde og sånne ting i tillegg da. Så ingen av basene mine funker. Kommer inn, alt er dødt, for jeg har ikke lagt opp det, ikke sant? Så det er masse greier. Og så har de forenklet det å lære seg nye oppskrifter på materialer og byggeblokker og sånne ting mye, mye lettere nå. Så du kan gå inn og bare enjoy liksom. Så jeg vet ikke hvor
mye jeg kommer til å spille nå, men jeg synes det var et veldig hyggelig gjensyn, og de har gjort masse kule ting her. VR ser jeg for en del kritikk på PlayStation, at det er litt blurry, men på PC er det visst nok helt konge da. Jeg tror jeg. Med denne nye, ja, det nye fokuset på mer bygging og sånt, har det liksom fått litt av den feelingen som Minecraft kunne gi når du hadde det samme grad her, når det var flere som bygget på en ting til felles, eller er det en veldig rar sammenligning? Nei, det er en god, det er en god og fin sammenligning, hvor altså, du har i tillegg så har du et moment der som jeg synes er utrolig kult, for du har dette svære universet, ikke sant, med alle disse solsystemene og planetene. Det å bare finne det perfekte stedet og bygge en base, den prosessen i seg selv, ja, det er så kult. Komme til et nytt system, og der er det kanskje 4 planeter og 2 måneder, bare skanne de fra liksom verdensrommet, sjekke liksom hva slags biomes det er der, og hva slags sentinel-aktivitet det er, og om det er ørkenplanet eller sånne ting da. Og så liksom, ok, du finner en planet, det ser bra ut, lande på den, gå ut, sjekke, åh, det er, ikke sant? Og så hele den prosessen er så ordentlig suge i magen, altså. Det er dritkult. Så, og så får du da, når du finner det perfekte stedet, så kan du liksom bare begynne å planlegge, ikke sant? Og gi folk plots of land, for eksempel. Du bygger der, og jeg bygger der, og så videre. Og du har jo gjennom spillet fått galaktiske hubber, og så konkrete steder i universet hvor folk samles og bygger hver sine baser. Så du har jo da et hovedsted, altså en hovedstad, i hvert fall de 4, 5, 6, 7, 8 første galaksene, så har du liksom en hub da, hvor folk møtes, og du har masse sånne der, det er et eget council og sånne ting. Så det er blitt ganske stilig det spillet her også. Det er mye kult. Mm. Kan jeg si en ting til om Final Fantasy 14? En kjapp liten ting. Det er greit. Ja, fordi jeg har jo... Så jeg har en kjapp liten ting til å si etterpå kommer på. Ja, ok. Ja. Nei, fordi jeg har jo et lite problem med MMO-er. Jeg tror dette er et problem som alle MMO-er har, i hvert fall nesten alle. Og det er det at du er midt i noe. Du har gjort en dritkul quest, og så stopper alt, og så må du gjøre 40 fetch quests. Mm. Og det er sånn... Det er også et problem i den nyeste... Shadowbringers, det er ikke like ille som det har vært før. Men det er en sånn del i det spillet hvor historien er kjempespennende, og du vil bare komme deg videre. Men så stopper jo alt fordi du kommer til en by, og du trenger en sånn vogn for å kjøre til det stedet du må til. Men den vogna er jo ingen som kjører lenger. Så du må finne noen folk som først tror at du er slem, og så må du overbevise dem om at ikke du er slem. Og så må du fortelle dem at jeg trenger en vogna. Men de kan jo ikke fikse en vogna, så da må du snakke til sjefen. Og sjefen, han nekter å fikse den vogna, fordi familien hans døde på grunn av den vogna. Og så må du gjøre en haug med quester for å liksom overbevise han om at nei, men familien din ville at du skulle fikse den vogna. Og det er så utrolig mye med den vogna, og det tar så lang tid. Så jeg bare sånn, det er den ene tingen som jeg fortsatt sliter litt med i MMO-er, at liksom, må vi ha de delene? Mm. Det er sånn, jeg skjønner at MMO-er skal vare lenge, men at all costs, liksom. Mm. Altså, ja. Når det gjelder den biten i No Man's Sky, da, ikke at det er et MMO, men det er jo mye sånn også, du må samle materialer og sånt. Det er jo lagt opp akkurat som Minecraft der, hvor du har et creative mode, du har en normal, du har en extreme, og du har en permadeath. Så du kan liksom velge selv da, hvor mye grinding du skal gjøre. Og det finnes også liksom tools da, du kan lage for å generere units, også ting du kan selge for units, som gjør at den prosessen går av seg selv hele tiden. Når du først har nok units, så kan du bare kjøpe deg de materialene du trenger. Og du har en teleporter i basen din, ikke sant? Du kan teleporte til forskjellige romstasjoner i alle du har besøkt, kan du teleporte til. For eksempel, du kan merke at en av de har akkurat den type materialer du trenger, og så kan du bare teleporte dit og kjøpe det, ikke sant? Da har jeg en liten ting som jeg kom på, som jeg skulle snakke om i sted, men som jeg glemte. Fordi jeg begynte på jobb nå på mandag, så i helgen har jeg spilt mye greier. For jeg spilte noe som jeg hadde lyst til å spille i sommer, som jeg hadde tenkt å gi, egentlig hadde tenkt å gjøre noe på. Da er Sea of Solitude. Jeg skal ikke snakke så lenge om det, for jeg har ikke spilt det så lenge. Men jeg begynte på det, og dette er jo det spillet som handler om et eller annet depresjon. Du er en karakter som er en måte en sånn der...
by langs sjøen, og det er masse vatten, og der det er et monster. Men jeg har ikke spilt det så lenge, fordi det var altså så kjedelig. Åja. Og det er litt sånn, jeg vil liksom bare få snakke om det, for det er et spil jeg snakker mye om. Det står kult ut på E3 og sånne ting, og det ser kjempebra ut. Og jeg skjønner konseptet og hva personen her vil fram til, men jeg synes writingen er litt ikke så erfaren. Det føles litt som det er på høyere nivå, men det føles som en videregående skoletekst i dag, at måtte, jeg skjønner alt. Det er ingen underliggende ting her som jeg ikke forstår med en gang jeg starter spillet og ser det. Så det er veldig sånn, de prøver å pushe det temaet veldig opp i trynet på deg, men at det skal fortsatt virke litt vagt, men det er det ikke. Så jeg skjønner akkurat hva du mener der. Så jeg tror dette er et dette er noe veldig sånn personlig prosjekt for de som har laget det. Men jeg klarer ikke å komme inn i det, jeg klarer ikke å få en connection, for det er på en måte det er for tydelig. Så selv om det er et spil som sikkert kanskje ville, som jeg tror hadde vært veldig meg, men så tror jeg det mangler fortsatt litt, jeg tror det mangler rett og slett litt erfaring for å få det bra. Så jeg ville bare på en måte nevne det, siden jeg har snakket mye om det, og jeg var veldig gira på det på forhånd. Så det var derfor jeg tenkte jeg skulle teste noe annet, og da kom jeg inn på Outer Wilds, og så ble jeg støkt der. Så det var egentlig, det var en fin sånn, for noe som var litt kjedelig, til noe som ikke var kjedelig i det hele tatt. Det er jo veldig enkelt for oss å bare delegere vekk anbefalinger til gjesten vår, fordi da slipper vi å tenke på det. Men så Audun, du hadde nok anbefalt i dag. Ja, jeg fikk jo på meg å være i oppdraget da, ville jeg jo ikke gjøre det hele tatt, men ja, få gjøre det da. Vet du hva? We held you at gunpoint. Ja, det var litt sånn. Carl bare rullet på døra mi, og du skal anbefale den i morgen. Ja, ser du han der borte? Han vet hvor du bor. Nei, men jeg har ikke bare spilt i sommer, jeg har faktisk egentlig gjort det litt lite, skal vi være helt ærlige. Jeg har lest en bok som heter The Song Machine Inside the Hit Factory, som er skrevet av en journalist som heter John Seabrook. Og den handler rett og slett om dem som skriver popmusikk og tar for seg storhetstida til den svenske studioet Cheiron, som var på slutten av 80-tallet og starten av 90-tallet. De som skrev sånne låter som Sign fra Ace of Base, eller masse av E-Type sine ting, helt opp til Britney Spears og Backstreet Boys og NSYNC og alt det der. For det var en gruppe med låtskrivere, hovedsakelig svenske, med Dennis Pop og Max Martin, som mange sikkert har hørt om, som begynte med det her da. Og boka begynner der, og så tar den for seg videre utover. Jeg sveiper så vidt innom K-pop, og så tar for seg Katy Perry sin starten på hennes karriere, Rihanna og hvordan Umbrella ble laget, og Dr. Luke og problemene hans rundt Kisha, som folk kanskje husker. Han ble jo saksøkt av hun og mora for å ha vært en douchebag. Men det er en veldig interessant lesning, for at du går liksom bak fasaden, du ser, ok, sånn tenker de, så formularisk og sånn, sånt fokus har de da når de skriver poplåter. Og utrolig fascinerende, utrolig spennende skrevet. Hvis noen har lest Masters of Doom for eksempel, så er det litt den typen stil. Du blir forklart i et sånn narrativ med en forteller som forklarer ting, men som også har gjort intervju da med Arlene Olberti, ikke sant? Og da får du en veldig bra og lettlest bok. Den er ganske, ikke så lang, 300 sider, veldig lettlest, engelsk. The Song Machine Inside Hit Factory, den anbefales på det sterkeste. Og hvis du har lyst på flere sånne behind the scenes bøker om musikk, så kan jeg anbefale The Dirt om Motley Crue. Ja, det er en klassiker i sjangeren. Den også. Her kommer nyheter med Rune Flevoldsen, og han har ikke hår. Her kommer nyheter.
En av de tingene vi snakket om i starten var at vi kanskje skal begynne å se litt mer på e-sport. Så jeg tenkte, i dag kan vi da starte med en stor og saftig norsk e-sport-nyhet. I dag, for oss da, torsdag, så startet jo The International. Og der har vi for første gang en norsk deltaker. Det er Tommy Taiga Li, jeg er ikke usikker på hvordan man uttaler etternavnet hans, som spiller for Alliance. Og det er vel et nordisk lag, er det ikke det? Det er stort sett nordiske spillere på det laget, er det ikke det? Jeg husker ikke helt det også. Men, hva spiller International igjen? Er det League da? Dota 2. Dota 2. Dota, ja, selvfølgelig. Ja, mm. Ja. Alliance er, stort sett nordiske. Det er en nordmann, tre svensker og en tysker, hvis jeg husker riktig. Ja, nettopp. Men dette her er også, International er jo gigasvært. Mm. Er det ikke sånn type 300 millioner kroner i premiepotten? Jo, det har blitt det nå. Ja. Det har det. Helt insane. Ja, det er helt insane. Og i tillegg så var jo på en måte, også International er jo litt malen for hvordan man lager en sånn giga e-sport-turnering nå. Mm. Måten det produseres på, måten det streames på, og så videre. Så det er en kul ting å følge med på også. Og nå er det jo gruppespillet som starter nå. Ja. Det er vel, er det 18 lag i gruppespillet? Og så er det 16 som går videre til sluttspill. Det høres riktig ut. Ja, så... Ja, de er jo garantert da, en sånn type 700 000 kroner bare for å komme dit. Men bare du kommer til liksom, gruppespillet, og så sluttspillet der, så er det jo 4 millioner eller noe sånt. Ja, det er helt ikke sant. Uansett da, ikke sant? Ja. Yep. Så det her blir spennende. Og sluttspillet der er også double elimination, og det gjør liksom hele greia ekstra spennende. Du har hele tiden, liksom, taper du en kamp, så har du muligheten til å jobbe det opp, og så videre. Så anbefaler folk å følge med på det. Den vil jo pågå et par uker. Så det er mange matcher å følge med på. Men jeg tror det kan være gøy også å se på. Yep. Det, er jo, det skjer jo i Shanghai da. Så jeg husker jo ikke hvordan tidsforskjell det er der, men det kan jo være verdt å ta med i betraktninga. At det kan være vanskelig å få sett det hvis man... At det kommer litt tidlig på dagen. Men det finnes jo opptak. Det finnes jo alltid opptak. Ja da. Yes. Så sjekk Twitch-kanalen til The International antageligvis. Det var der du finner. Ja. Så lykke til Taiga. Der blir det spennende å følge med. Vi har allerede fått et par norske verdensmestere i år. Ja. I Fortnite og i Hearthstone. Så kanskje vi får en til. Det har vært et veldig bra norsk år for norske e-sportutøvere faktisk. Ja, det har det også. Det har det. Det er kjempegøy. Face må bare bli bedre. Nei. Så går vi videre til en annen norsk nyhet. Sarepta Studio, som jo blant annet står bak My Child Lebensborn, har tydeligvis fått smaken på litt sånn viktige spill. Også ting som spill som prøver å si noe mer enn bare sånn. Også som det spillet du snakket om, Frida, som ikke likte så godt. Det er jo for litt sånne assosiasjoner. Ja. Det nye spillet deres heter Project Thalassa. Jeg vet ikke om det kommer til å ende opp med å hete Project Thalassa. Sannsynligvis kommer det bare til å hete Thalassa, vil jeg tro. Jeg vet ikke. De sammenligner du med sånn Dear Esther og Gone Home og den type spill. Men du er da på havets bunn. Det er en båt som har sunket, og du skal liksom finne ut hva som har skjedd der og hvorfor, og dykke litt i historiene til de forskjellige personene som døde i det forliset. Og historien foregår også på begynnelsen av 1900-tallet. Så da har du liksom havdyp-versjonen av Draugen, på en måte. Ja. Var det bare jeg som la merke til at Rune sa dykke ned i historiene? Hei! Ja, han har tidligere brukt den i spilluka. Oi, oi, oi. Ja, i spilluka sa det var en dyp opplevelse. Ja. Oi, oi, oi. Oi, okay. Gå litt i dybden. Det er i hvert fall ikke grunt. Nei, du... Nei, det blir spennende. De har jo fokusert på sånne... De har en uttalt... et uttalt mål om å lage den typen spill som går litt under overflaten og tar for seg tema som kanskje ikke alle andre gjør. Så det blir veldig spennende å se hva de leverer her nå. Ja, det gjør jeg virkelig det også. Og det er jo litt sånn med disse små norske teamene vi har, som etter hvert har fått en del erfaring og blitt flinkere og fått litt internasjonal anerkjennelse og hatt noen sånn OK salgstall og sånne ting, at de ikke prøver å gape over for mye for fort. Ja. Da må man liksom finne en måte, hvordan kan vi allikevel lage ting som gjør at vi skiller oss ut, og at vi ikke blir bare en i mengden. Og da er nettopp det å på en måte satse på ting som, hvor de her da samarbeider med terapeuter og psykologer og sånne ting, for å lage en opplevelse som går litt dypere. Det er på en måte, det kan bli en styrke da, for et lite norsk team.
Helt klart, og det høres jo litt ut som de var det i samme vann som, som Hellblade, Senua of Sacrifice. Det er så mye vattenpøns her nå at jeg vet ikke hvor jeg skal gjøre av meg, men det er greit. Det er i hvert fall ikke noe hvileskjær. Ja, herregud. Ja. Nei, men jeg er spent på å se det, og jeg tror Rune er helt, helt rett i at norske teamene begynner å bli flinkere til å, hva skal jeg kalle, begrense prosjektene sine. Mm. Jeg tror man lært mye på Owlboy og Among the Sleep, som begge var to spill som brukt ganske lang tid på å bli ferdigstilt. Mm. Helt sant. Det virker som det hele norske bransjen har på en måte hørt på når Joremi har hatt foredrag om det her er ting vi gjorde feil, ikke gjør det mer. Ikke sant? Ja. kan man si at appellen er bred? Nei. Altså liksom avslutte med den dårligste. Ja, ja, det var det dårligste. Åja, som bred. Ja. Ja. Som en isbred. Ja. Nei, da reacher du her, Carl. Jeg vet det, jeg tenkte jeg skulle drepe den. Ja. Den var litt for grunn, Carl. Ja, det var det. Ja, den er det. Nei, men det som er spennende, dette har jeg sagt i mange år da, men hvis du sammenligner den norske spillindustrien med den svenske og den danske, så er det, og den finske, så er den store forskjellen er jo, også, i Norge har vi jo Funcom, men de er liksom ikke DICE på en måte, de har ikke fått den der internasjonale mega-blockbuster-kjempegreia som har gjort at de kan ansette 2000 mennesker, som har gjort at alle skolene i nærheten begynner å utdanne spillutviklere, som har gjort at alle investorer med penger begynner å få lyst til å satse på spill, og så videre. Vi har ikke fått den enda da. Så på et eller annet tidspunkt så må disse her flinke norske teamene, hvis det er ønskelig da, hvis det er ønskelig å få den der butterfly-effekten på en giga-blockbuster-suksess, ta en sjanse liksom, hente inn penger, ta en sjanse, lage noe som kan bli det da. Fordi ja, det er uten tvil, det har hatt utrolig mye å si, suksessen til Battlefield 1942 og DICE for den svenske spillindustrien, og se hvor den er i dag liksom. Det er sjukt. Mm. Ja, det er jo Avalanche, så er jo, gjør det jo bra i Sverige for tiden, så... Mm. Ja, for ut fra suksessen med Battlefield 1942 så fikk du jo Starbreeze og Avalanche og masse greier liksom. Så ja, greit, samtidig, vi går videre. Ja, bare en ting, men samtidig så er jeg jo litt glad for at vi har en sånn veldig tydelig norsk identitet i spill akkurat nå. Det er veldig mye bra, små, gjerne emosjonelt lada spill, hvis vi kan kalle det da, som har vært fokuset. Og det er kanskje litt arven til Ragnar Tørnqvist, hvis man skal prøve å trekke noen linjer, som har sørget for det. Det er veldig gøy å se. Men jeg tror som du da, at hvis man vil få et sånn svært miljø rundt det, så må man ta et større grep. Og ja, etter at Funcom ikke fikk det til med konaen og Secret World, så ja, vi får se. Det er viktig å ikke bli skuba vekk. Ok. Du sa den var død, Carl. Jeg går videre, faktisk. Er det jeg eller du som er dad her? Kan vi sparke Carl fra samtalen? Siste podcast. Ja. Nei, vi går videre til Apex Legends. Ja. Med både hyggelige og ikke fullt så hyggelige nyheter. Ja. Det nye Iron Crown Collection-eventet som de har pågående nå, har jo introdusert enmannsrunder. Hvor du ikke er et team på tre, men du er solo, spiller solo. Det har vært noe mange har etterlyst. Og spørsmålet blir jo liksom, hvis det her er da en suksess, og folk liker det, så kan det hende at det blir en fast greie. Men de har jo da samtidig introdusert et mikrotransaksjonssystem. Jeg fikk lyde plutselig litt innabors. Fra helvete. Ja. Så, her har du da lootboxer som... Jeg tror det er sånn at hvis du bare spiller, så kan du låse opp 4-5 av dem eller noe sånt. To, ja, ok. Jeg tror du kan låse opp en ekstra hvis du gjør en annen ting også. Jeg lurer på om det er 3 totalt. Jeg tror det var 2 totalt. Ja, men kanskje det er 2 totalt. Ja. Det er men uansett da, hvis du skal unlocke alt, og noe av dette her gearet er jo gjemt bak det at du må låse opp alle de 23 eller 24 eller hvor mange lootboxer det er, for å få åpne den siste. Du må ut med ca. 1400 norske kroner. Du og den siste tingen som du unlocker etter du har måttet ut med 1400 norske kroner, er en ting du da får lov til å kjøpe nettopp, for ytterligere penger liksom, ja. Faktiske penger. Så stort av de.
Ja. Ja, så stort av det. Og det er en øks da. Det er den liksom sånne ting som folk har lyst på liksom. Men Jesus Christ, også 1400 kroner. Det er mye penger også. For det er ingen måte å få tak i disse lootboxene på in-game uten å kjøpe dem. Nei, du Bostra kan åpne noen da. Ja, ikke sant. Av 24. Det innholdet som er i de første lootboxene du åpner der er jo ikke all verden heller liksom. Det er ikke ting du trenger. Det er noen kjipe skins og litt greier liksom. For alt er jo kosmetikk, og jeg kan skjønne at det er greit, og på en måte, jeg sier jo at det er bedre å ha mikrotransaksjoner rundt kosmetikk enn faktiske ting, altså faktiske på en måte, ferdigheter og sånt i spillet. Ting som påvirker spillet. Ja, men når det er sånn, her har vi laget en kul øks som folk vil ha, du må bare betale 1400 kroner for den, no questions asked. Og da er jo hvis du kjøper den største, ikke da hvis du kjøper den største på en måte, pakken med penger. Hvis du kjøper litt sånn litt her og litt der, så blir det enda dyrere. Ja, det stemmer da. Det er på en måte den billigste. Det er minimum. Det koster minimum 1400 kroner. Cirka da. Det er konvertert fra pund, som jeg så saken i. Så ja. Det er tydelig at de prøver på ting, liksom. Jeg tror ikke det her systemet kommer til å fortsette, men ja, hvis ikke man sier fra, så gjør det jo det. Det er jo et herlig EA-sitat som går litt rundt omkring på nett nå, som handler blant annet om at EA vil ta vare på spillerne, og de skal ikke, de skal ikke, planen deres er ikke å tjene 10 milliarder dollar. Det er liksom, de kan leve med å ta noen valg som gjør at de ikke får inn så mye penger. Jeg er bare sånn, er du... ja. I don't believe you. Nei. Jeg tar en Ron Burgundy. Greit, og for litt i samme gate da, i starten av sommeren så ble jo en remake av Crash Team Racing lansert, Crash Team Racing Nitro Fueled, til egentlig ganske positive anmeldelser. Det var fritt for mikrotransaksjoner, og det ble jo påpekt i anmeldelser og sånne ting. Og så da i august så introduserte de Wumpa Coins, sånn helt plutselig i en oppdatering. Og dette er kun kosmetikk. Og du kan tjene, og du tjener faktisk, det er Wumpa Coins bare ved å spille spillet. Men det er noe med den praksisen om at de lanserer det uten, innfører det etter at alle anmeldelsene er ute og folk har snakket om det og sånt, og det sitter igjen en hard kjerne som spiller det og synes det er dritkult, og så skal bare generere mer inntekter på de. Jeg synes det er sånn umoralsk da, det er ikke... Ja, det er kynisk. Ja. Det blir liksom vanskeligere og vanskeligere å anmelde et spill på release. Ja. Gjør det. Så nå anmeldte vi da ikke Crash Team Racing i Nitro Fueled her, så vår anmeldelse er at det er et spill med mikrotransaksjoner, folkens, bare vær klar over det. Det er det. Så, yes. Det har blitt avduket nytt Need for Speed. Need for Speed Heat heter det. Det kommer 8. november på PC, PS4 og Xbox One. Og det ser ut som Need for Speed Underground, også en ny versjon av Underground. Edgy, Living on the Edge, og så videre. Ja, veldig vanskelig å si noe om selve gameplayet, fordi de beste spillene i den serien her har jo hatt en helt utrolig herlig sånn arcade racing vei- og bilfølelse. Det har vært kjempegøy å kjøre de bilene. Ordentlig morsomme races og sånne ting. Og her har du også da customization av biler, som også var ganske stort med underground-spillene. Så det kan hende at det er inne på noe. Men jeg blir jo litt sånn, jeg tror nok målgruppen er en del yngre enn oss. Sånn kanskje 14-15 at de synes det er litt kulere med den kjøre fra purken og sånne ting liksom. Leve et liv som lovløs i bil. Det er et herlig sitat fra traileren, hvor det er en dame da, som liksom snakker om hvor edgy disse folka er hele tiden. Og det siste hun sier er «If you catch fire, run. You'll burn faster». Oi, okay. Wow. Det betyr jo ingenting. Det betyr ingenting. Nei. Er det sånn ild funker? Hvis du springer med en pinne som brenner, så brenner den fortere. Ja, du tilfører oksygen. Ja, du kan gjøre det. Hvis du springer for fort, så fjerner du for mye. Så kan det være at du blåser den ut. Men i teorien tilfører det mer oksygen. Så det er et vitenskapelig korrekt statement. Ja, det er det. Ja. Ok. Frida approves. Yes. Yes. Greit. Nei. Ja. THQ Nordic var jo en ren publisher. Nå har de jo begynt å kjøpe opp spillselskaper og spillserier, rettighetene til forskjellige spillserier og sånne ting.
Og blant annet så eier de nå Saints Row og Time Splitters. Og der har de nå sagt at det er et nytt Saints Row under utvikling. Det kommer. Ukjent når, men det spekuleres i 2021. Og de har også ansatt en av de som var ansvarlig på teamet som lagde Time Splitters, og skal nå lage et nytt Time Splitters-spill. Det kan bli gøy. Jeg kaster en, ikke det dere gjør da, kaster en gullpenn eller sånt. Jeg kaster en gullpenn på det Time Splitters skrevet. Ja, nice. Ja, for Time Splitters var, og det her er litt sånn søkt sammenligning, men det var Borderlands lenge før Borderlands. Litt den samme tonen og filen, og masse guns og customization og co-op og alt det der. Så nydelig. Det var veldig gøy altså. Åh, det var jo en åndelig oppfølger til GoldenEye på mange måter, for det var mange av de samme folkene som laget det. Stemmer det. Særlig Time Splitters 2 har en veldig god plass i hjertet mitt. Mange multiplayer-teamer på GameCube på det altså. Ikke sant? Nei, så det er spennende. Jeg vet liksom ikke hvor salgbar Time Splitters brand er i dag. Det er ikke sikkert at det er en sånn der kioskvelter, men kanskje. Vi får se hva de gjør. Det har vært gøy om de får til å gjøre noe helt nytt, men med mye av det samme feelingen som de gjorde med Time Splitters back in the day. Fordi skytespill har jo utviklet seg mye vekk fra den typen spill, egentlig. Ja da. De har det. Vi får se. Nå husker jeg ikke når det siste, Time Splitters 4 var vel det siste, tror jeg. Jeg husker ikke helt når det kom. Det kom ut. Jeg tror 3-eren var siste. Future Perfect. Ja, det kan stemme det. Det kan stemme det at 4-eren ble kanslert. Eller om 4-eren ble kanslet. Og så ga de ut Haze, hvis jeg husker riktig. Ja, stemmer. På PlayStation 3, og det var skikkelig dårlig. Jep. Ah, ja. Gode gamle dager, ass. Spennende. Og så starter jo Gamescom, det som da faktisk er verdens største spillmesse i publikumstall. Starter på mandag med sånn pressekonferansedag, og så er det businessdager på tirsdag og onsdag, og så tror jeg det åpner da for publikum på torsdag. Men det er mulig jeg husker feil der. Men uansett da, mandag kveld, så er det jo tre pressekonferanser som det kan være interessant å følge med på. Den første starter klokka 18.00 norsk tid, det er Inside Xbox. Der er det blant annet lovet mer Gears, men det kan jo dukke opp helt nye ting der også som er spennende. Klokka 19, også en time etterpå, så er det Google Stadia. Og det er jo manges øyne er rettet mot Google og lanseringen av Stadia senere i høst, så det kan bli spennende. Og så er det da Opening Night Live med Jeff Keighley klokka 20.00. Og den Opening Night Live er jo nå branda som en sånn E3-pressekonferanse, med masse announcements og svære publisher og nye trailer og så videre. Så vi får se. Ja, jeg tror i hvert fall spilluka neste uke blir bra. Jeg håper det. Jeg er jo spent på om Microsoft er såpass langt i løpet nå at de begynner å trykle ned litt mer detaljer rundt neste Xbox. På skalet, ja. Yes. Vi får se. Jeg er litt sånn 50-50 på den. Jeg føler ikke det helt sikkert. Nei, jeg tror det kommer da senere altså. Jeg tror det fort kan skje her altså. Men konsolen kommer uansett ikke før neste år. Det kan være at de fremdeles prøver seg på en sånn detaljvideo som de har kjørt på E3. Så kanskje. Mange teraflops og så mange ja, sånne veldig glade developers som prater. Yes, nei, men det er spennende, det er gøy at det skjer noe. Det har jo vært ganske stille sånn nyhetsmessig de siste ukene og par månedene, så det er gøy at det begynner å skje ting igjen. Ja, altså det er alltid stille på sommeren. Jeg føler det har vært veldig stille i år. Ja, det har vært ganske stille. Ja. Det er fordi at du har vært fortapt i en annen verden, vet du hva. Ja, kanskje det. Ja. Kanskje det er Final Fantasy 14, altså. Så er det bare en kjapp liten sak som jeg tenkte å ta helt til slutt. Og det er rett og slett fordi jeg vil at folk skal få med seg det spillet her. Det er viktig for meg. Gris kommer til iOS den 22. august. Oi, kult! Og det er et spill som egner seg godt til touchskjerm. Definitivt. Så dette kan bli en utrolig flott mobil- og iPad-opplevelse også. Så, yes. Selv om, hvis du har muligheten, så vil jeg anbefale å spille det på en svær TV med bra lyd. Ja. Ja, det kom jo på Switch tidligere i sommer, og er jo da også ute på PC. Og det er en helt utrolig flott opplevelse altså. Ukens, ja, ukens spørsmål. Kommer Rune sin stand-up på DVD, eller? Ukens, ja, ukens spørsmål. Jeg selger et guttenang. Hva er det du kaller sitt? Ukens, ja, ukens spørsmål.
Hvilket språk snakker Frida egentlig? Hvorfor er Mario rørlege? Og vi begynner denne spørsmålsspalten med et spørsmål fra Ole Christian Rudstaden, som skriver: Jeg hørte på podcasten, ja, episoden fra da dere skulle legges ned, og vil bare høre hvor stå jeg på resten av podcastforslagene til Rune. Forslagene her er jo, jeg hadde helt glemt disse her, og jeg synes det kjempefestlig. Det første er jo Geek Out with your cock out. Den er jo vakker. Så det fire nerders middag. Ja. Ja. Chili Carl og Chili Rune spiser chili til de gråter. 4K, kritikk, kunst, kvalitet og kattepuser. Og så har vi da Karundepie, en blanding av Carl, Rune og PewDiePie. Og Level Down live fra Tangerudbakken. Hvordan er stået på disse her? Jeg kan ikke huske at jeg har sagt ja til noen av de her. Nei, jeg kan ikke huske jeg har sagt det engang, så ja, nei. Men jeg har jo sett alle de her tingene allerede. Har dere ikke produsert dem til offentligheten enda? Nei, det har vi glemt. Ops. Hemmelig. Ja, nei, jeg husker ikke. Jeg husker at vi snakket litt om liksom, hvordan vi skulle liksom fornye oss. Ja. Det var utgangspunktet. Ja. Jeg tror fire nerders middag er det nærmeste realiserbart, kanskje. Det kunne blitt bra, det. Ja. At man lager mat fra spill og sånt. Kjøp den, ja, for det er mye bra mat i spill. Kjøp den Elder Scrolls kokeboka. For eksempel. Eller kokeboka til Ignis. Yes. Der er det mye bra. Jeg hørte en herlig historie fra i sommer, hvor det var da et barn som nekta å spise. Han ville ikke spise noen ting. Men så ble han så inspirert av matlagingen i Breath of the Wild. At når han har blitt helt gæren, han driver lager ting med neper og alle de ingrediensene man lager mat med i Breath of the Wild, da. Står på kjøkkenet og er bare helt i 100, ikke sant, og spiser masse grønnsaker og fisk og kjøtt og alt, liksom. Så gøy! Ja, ja. Så det er spill fører til gode matvaner, det er ikke nyhet å se på VG. Nei, nei. Det er enda et argument vi kan bruke mot skeptikere. Ikke sant? Jeg skal bare pitche en ting. Det er en YouTube-kanal som heter Binging with Babish. Og han tar av og til for seg sånne matoppskrifter fra tv-serier, filmer eller spill. Så han har blant annet laget Sea Salt Ice Cream fra Kingdom Hearts. Nice. Og han har garantert laget masse annet sånn spillrelatert mat også. Yep. Vi skal ha snakket om den flere ganger i podcasten, Audun, så du avslørte at du ikke hører på podcasten vår. Yes. Det er mange podcaster. Jeg snakker med også ofte eller sånn. Gå helt fint. Det er godt. Nei, men jeg har lyst til å prøve å si sånt ice cream en dag. For det kan slå begge veier. Det kan slå veldig begge veier. Ja. Men kanskje med riktig, liksom, ja, riktig oppskrift så kan det bli bra. Er det noen andre som har et spørsmål på lur? Jeg kan ta et her. Ja. Ja, kjøp på Karl. If I may, det er fra Linn Sunniva Davidsen, som spør: Etter å ha jobbet med to sesonger av No Scope, som for øvrig er to fantastiske sesonger, tusen takk, er det noe dere ville ha gjort annerledes hvis dere skulle gjort det på nytt med de erfaringene dere har nå? Og hva er de beste minnene dere har fra innspilling? Jeg har to ting som jeg ville gjort annerledes. Det er i første sesong å sjekke om det er noe dritt på linsa. Ja. For det var en sånn flekk på linsa i veldig, veldig, veldig mange opptak. Og den brukte jeg så mye tid på å prøve å fikse. I sesong 2 så er det å ikke tenke at dette skal vi få til på 3,5 dag. For det gikk ikke. Men ellers så gikk det jo ganske bra. Så jeg har ikke så mange sånne ting jeg angrer på. Jeg tror jeg har en ting som jeg ville gjort annerledes. Hvis du vet at du skal filme ut i skogen i 2 dager, så ta med mer klær, for da blir kaldere enn da du tror. For da var det kaldt, altså. Og kanskje noe sånt der, et eller annet for å fikse problemet med knått. Ja. Og så hadde jeg, smørt meg med solkrem på den andre siden av panna også. Jep. Det er vel hovedtingen. Men jeg vet ikke, beste minner fra innspilling, har dere noen? Det, for meg så er det bare generelt da, å være sammen og finne på ting. Det er så sjeldent vi kan samle hele gjengen. Ja, jeg er enig. Det er liksom de, når vi var ferdige med å filme, kunne liksom slappe av på kveldene. De kveldene vi kunne slappe av. Og liksom dra i dyrehagen og liksom stikke ut og spise. Og det var veldig koselig. Jeg har et spørsmål her fra Jon Magnus Restad. Det blir sikkert ikke første gang jeg svarer på det. Det er sikkert ikke første gang jeg svarer på det heller. Det er et tema som opptar alle med barn i den alderen. Han spør: Når er det greit å slippe barn løs på Fortnite? Har en gutt på snart 7 som sier andre i klassen spiller allerede.
Spiller en del Breath of the Wild og Odyssey-mann, men har ikke nok kunnskap om Fortnite enda. Hva tror dere, og spesielt du, Rune, ville du latt dine barn spille Fortnite? Og det er akkurat sånn det er på norske skoler i dag. De begynner i første klasse, noen av de begynner før det, som får da lov til å spille Fortnite. Og Fortnite er jo, altså før var det andre spill, men nå er det Fortnite. Det er vanskelig å svare kategorisk på det, fordi altså, de fleste får ikke lov i første klasse eller andre klasse, men noen får det, og det blir en sånn ting som er ganske stor og som skaper mye misunnelse og sånne ting. Men min holdning til det, da, det eneste jeg kan si, det er at jeg vil ikke slippe barna mine løs i multiplayer-spill ennå, på grunn av liksom chat og interaksjon med ukjent og sånne ting. Jeg er ikke så opptatt av liksom skytinga. Jeg tror ikke det er noe skadelig, for, i hvert fall for mine barn. Jeg tror de takler det helt fint. Men det er den der, det å delta i online-miljøer er jeg ikke klar for å la det gjøre ennå. Det er så mange ting som kommer med det. Og så da, det blir starten der på deres hva skal man si, online-personas og online-interaksjon med andre. Da er det ikke noe vei tilbake. Da er det liksom, neste blir Instagram og TikTok og Snapchat og Facebook etter hvert og sånne ting da. Og de er ikke store nok til å, de er ikke modne nok til å håndtere den type virtuelle virkelighet på en god nok måte. Og vi har ikke noe kontroll i det hele tatt. Det er hva slags meldinger de får tilsendt til andre, og sånn kan man jo sette opp liksom. Man kan sette begrensning på online-bruk, men det kommer de til å omgå, og så kommer det til å spre seg. Men det er, jeg synes akkurat den Fortnite-tingen er en skikkelig uting også. Og det er litt tilbake til det vi snakket om med Apex Legends også, fordi jeg vet allerede, det er klassekammerater av mine barn som nærmest har fri tilgang til kreditkortet til foreldrene til å kjøpe skins og sånne ting. Oi. Og der er det, i Fortnite så er det et hierarki, hvor de som har de kuleste skinsa, er de kuleste gutta på, og jentene i gata, liksom. Mm. Selvfølgelig. Det er, blir liksom press, da, på å liksom være oppdatert på det der. Så jeg er liksom, den, hele den biten, mikrotransaksjoner og sosial interaksjon og chatting og teksting og sånne ting som gjør meg mest stressa, det er ikke skytinga. Så, så lykke til alle som har barn i den alderen nå. Det her er en krig som akkurat har begynt, og så kommer det å vare til de er sånn 13-14, tror jeg. Så ja. Så har han nå. Ja. Det de burde gjort var å lansere en sånn Fortnite Parent Edition, eller sånn. Hvor du kunne liksom, det var ikke mulig å skru på voice chat, eller noe sånn. Det var bare liksom spillet. Ikke noe mulighet for kommunikasjon. Og for å låse opp den andre versjonen, så måtte du liksom ha passord eller et eller annet, da. Vet ikke om det finnes noe sånt. Nei, det finnes. Jeg har jo, datteren min har fått sin første mobiltelefon nå, og jeg brukte jo flere timer på å gå gjennom den og sette opp liksom alderskontroll på forskjellige ting, og at den ikke kan brukes mellom sånn og sånn på kvelden. Og, ja, du kan, den kan ikke være i bruk da, mellom klokka 9 på kvelden og 8 på morgenen. Masse sånne ting da, men du må virkelig være aktivt der. Og det er mange problemer som oppstår. For eksempel så tenkte jeg at ok, YouTube er skummelt, og det er det. YouTube er skummelt. Det er det. Så jeg installerte YouTube Kids, men det er jo, altså... Nei, det er jo... Du kan ikke. Ta Netflix for eksempel, da. Hvis du tar barneversjonen av Netflix, så ligger jo ikke Pokémon-seriene der. Fordi okay, de har aldersgrense, sånn 9, tror jeg, 9 pluss, tror jeg det er på den. Ok. Så det er masse innhold som er helt kurant for mine barn i hvert fall, da, som bare da ikke blir tilgjengelig for dem, og det gjelder også YouTube. Det er massevis av Let's Plays og sånne ting som da ikke blir tilgjengelig for dem. Og det er da YouTube Kids er, har ikke noen funksjoner, det er ikke noe mening. Altså, kanskje for de aller, aller minste, men da skal du jo ikke sitte på YouTube hele dagen heller, liksom. Kanskje det burde vært en sånn kurateringsmulighet til YouTube Kids, der du kan gå inn på en kanal, og så kan du si sånn, ja, ok, hvis foreldrene dine sier at det her er greit, så får du se det, og så låses det opp på en eller annen måte. Mm. Ja, men det er det, det er det. Men det, tenk deg den jobben der, da. Også, ja, greit, du kan gå inn og så godkjenne, si, 3-4 kanaler som du bruker mest. Men det der endrer seg hele tiden nå, ikke sant? Og ja, du fjerner jo muligheten. For eksempel, da, så datteren min er veldig glad i å se sånne arts and crafts-videoer på YouTube. Ja.
folk som lager ting med slim og klipper og limer og alt, alle disse tingene her da. Kjempebra, ikke sant? Men der er det jo mye sånn neste andre kanaler, anbefalte videoer. Jeg har ikke begynt å komme inn alt-right videoer på den algoritmen der ennå. Nei, heldigvis. Men de kommer ofte. Det skal ikke mye til for at de dukker opp, ass. Sånn arts and crafts greier du å lage litt uhumske logo og sånt, kanskje? Ja, ikke sant. Nei, men YouTube er, jeg er kjemperedd for YouTube, og det har vært masse saker nå i sommer også. Jeg følger litt ekstra godt med på akkurat den biten da. Men det går jo på den radikaliseringen som foregår på YouTube. Ja. Og den bevisste bruken av algoritmer og anbefalte videoer og sånne ting, for å liksom, folk blir fundlet inn i en virkelighetsoppfattelse som jeg ikke vil barna mine skal være i nærheten en gang, ikke sant? Så det synes jeg er litt skummelt. Men Fortnite i seg selv, jeg gleder meg jo, jeg kommer jo til, særlig sønnen min er veldig glad i å spille, han spiller jo mest Minecraft og en del sånn Dragon Quest Builders og sånne ting, og er fornøyd med det da. Han har begynt å spørre litt om Fortnite, men jeg har gitt klar beskjed om at det er uaktuelt, så han graver ikke så mye på det. Men jeg gleder meg til å spille sammen, og da er det jo sånne spill som Destiny og det å spille i co-op og sånt som jeg gleder meg til å gjøre da. Og jeg føler jo at han er, om ikke klar for det, så snart klar, selv om da Destiny har, det er det 12-årsgrense, jeg husker ikke helt. Så Destiny, jeg tror det. Vet, når Sam blir 16, så får du bare invitere oss, og så setter vi oss ned og så spiller vi Bloodborne. Det er mulig at han får lov litt før det også. Det spørs litt hvor hvor moden han er. Men yes. Nei, vi tar spørsmål til. Har du sett et Audun? Hvis ikke så har jeg et liggende her. Bare kjør du. Ja, for vi har fått et spørsmål her fra Jørgen Utsmek Maker, som skriver at han ser at seertallene går gradvis nede på videoene våre. Hva tenker vi om da? Og som jeg var inne og så litt faktisk, fordi vi bare så, jeg kan skjønne at det ser, kan se ut til at seertallene endrer seg. Eller har endret seg, vet du jo. De nyeste anmeldelsene har jo færre views enn de som kom ut for et års tid, sier jo. Men du så på statistikk, Carl. Ja, altså det er jo sånn på YouTube, og det er litt forskjell på YouTube og sånn det var i VG. Men i VG så var det sånn at hvis en video var mer enn en uke gammel, så var det ingen som sånn. Men sånn er det ikke på YouTube, fordi vi bygger jo opp views hele tiden. Så vi kan jo plutselig få beskjed om at, nå er den videoen som kom ut for 2 år siden passert 10 000 views, ikke sant? Og det er jo en litt annen kultur på det på YouTube. Så det er naturlig sånn at jo lenger det er siden en video kom, jo flere views får den over tid. Men det er også litt sånn bølger på liksom seertall da. Nå går vi veldig inn i sånn her, det er nitty-gritty her, men det går jo opp og ned, og det er veldig ofte sånn at på høsten, mot jul, så går seertall opp, mens på våren så går det litt ned. Og sånn har det vært i alle årene vi har vært inne på YouTube. Så det går veldig opp og ned, men samtidig så er vi, hvis vi spetter opp mot for eksempel våren 2017 da, så er vi jo mye høyere nå enn vi var da. Så det er ikke helt riktig at det har gått ned. Nei, det er ikke riktig. Vi ser jo litt på, også, noen spill er jo også mer interessante for folk å se en anmeldelse av enn andre, så de tallene varierer jo en del. Men hvis vi tar liksom de faste tingene våre, nå er det jo sånn at vår kanal på YouTube vokser ikke i eksplosiv fart, for å si det sånn. Den går sakte oppover. Har vi sagt hallo 30 000 abonnenter på YouTube? Ja, vi har passert nettopp 30 000, det er sant. Det stemmer. Men da har vi jo ligget på 29 000 en stund, da. Så det er ikke sånn at vi liksom, at alle kurver peker bratt oppover, for det gjør det ikke. Men sånn som spilluka og de faste tingene vi lager har veldig stabile tall. Og anmeldelsene, når det er store hotte ting, så går det kjempegodt. Når det er bare sånn helt passe hotte ting, så går det ikke fullt så godt. Sånn har det hele tiden vært da. Så noen klar nedadgående trend har ikke vi merket i hvert fall. Så jeg vil bare ta det opp rett og slett fordi at hvis folk er nervøse for seertallene våre, så trenger dere ikke bære da. Vi ligger stabilt. Selvfølgelig skal vi alltid gått mer opp, men vi ligger stabilt. Jeg kan jo si sånn, for vår del også, så er det, vi ser jo samme utvikling, ikke sant? Tallene går opp på høsten, når de store spillanseringene, og når det skjer mest i bransjen. Ned på våren, eksploderer under E3, veldig stille på sommeren. Så det er liksom,
det er en sånn veldig tydelig kurve som du blir vant med når du har gjort det noen år. Ja. En sånn syklus som går igjen og igjen og igjen. Mm. Det er sant. Men det er jo også en liten fordel med det å være Patreon-funda, det er at vi trenger ikke å jage opp på overskrifter og sånn. Nei, det er godt poeng, Carl. Og det er litt viktig for oss at ikke vi liksom pusher Fortnite, da. At ikke vi skriver sånne massive clickbait-overskrifter med caps lock og sånn ring rundt et esel. Mm. Hei, hei, ikke diss Fortnite-saken min om esel. Jeg har ikke skrevet noen sånn sak. Nei, nei, sorry, du, det var ikke meningen å call deg ut. Mm. Ja, nei, så vi er jo litt bevisst på det også. Men vi har jo vært inne på det før. Det er jo også en balansegang det der. At vi også kan bli mye flinkere til å pushe ting mer. Vi kan bli flinkere til å kanskje grabbe attention enn vi er nå. Det vet vi. Ja. Nei, men det er ja, vi ja, vi er kanskje ferdige med det. Så jeg har lyst til å ta et, hvis ikke dere har noe, så har jeg lyst til å ta et siste litt lettbeint spørsmål her nå, for å komme litt ovenpå igjen. Litt sånn, fra dette seriøse til litt mer. Dette er fra Martin Herfjord, som skriver: hvordan bruker dere tiden deres på DAS? Gaming, scrolling, eller løser dere verdens gåta? Oi. Reddit. Jeg blir oppriktig lei meg hvis jeg har glemt å ta med mobiltelefonen. Ja, samme. Ja. Herregud, nå er det, det er potensielt 10 minutter med bæsj. Ja, eller mer. Og så har du ingenting. Eller mer. Ja. Mm. Nei, altså, nei, det er kanskje litt for ærlig, men Tinder. Ja. Det blir litt swiping på noe, det gjør det. Ja, ja, ja. Nei, Imgur på meg. Ja. Mm. Men her er det Reddit, og hvis jeg er veldig inne i en manga, så leser jeg manga. Oh. Mm. Mm. Jeg blir veldig irritert på Twitter når jeg satt på do. Ja. Ja, den kjenner jeg til. Forbanne menneskeheten og alle som er der. Ja. Det er liksom min greie. Og ja, Instagram. Kanskje en YouTube-video hvis jeg ser for meg at det her kan ta litt tid. Jep. Mm. Nei, det er også sant da. YouTube kan være en fin companion. Mm. Før så var det mye sånne små mobilspill på do, men det er ikke så mye lenger. Nei. Det er liksom ikke sånn, det er ikke så mye sånn Angry Birds type spill nå, hvertfall som jeg spiller. Det er litt morsomt med det å reise hjem til foreldrene mine, for de har jo fortsatt tegneserier på do. Mm. Det er liksom så gamle dager. Det er det. Allerede liksom, så er det gamle dager. Ja, det er det bildet av kongefamilien på veggen og sånn. det er ikke fullt så ille. Men, Nei, de tegneseriene har alltid vært der, men jeg har aldri lest de på do. Nei, det gjorde jeg i gamle dager. Ja, jeg har bare... De har vært en sånn prop for meg, som bare har vært der. Jeg har aldri brukt de. Mm. Det hendte at det var litt se og hør da jeg var liten. Men det er nok det. Mm. Og med våres dovaner, så tror jeg vi tar rundt den podcasten her. Ja. Yeah. Så jeg har først lyst til å si tusen takk til alle dere som støtter oss på Patreon. Dere er fantastiske folk. Og hvis dere... Så kanskje det er dine meldinger... Hvis du har sett oss melding på Patreon, kanskje det er dine meldinger jeg sitter og leser mens vi er på do. Vi sitter og scroller igjennom på alle de flotte Patreon-backerne våre som er på do. Så tusen takk til alle dere. Dere er fantastiske folk. Uten tvil. Og så må vi si takk til Audun, som kom og var gjest i podcastene våre i dag. Det er jo kjempehyggelig. Yes. Mm. Veldig hyggelig. Snart skal vi se deg hver dag. Ikke hver dag da, men nesten hver dag. Det blir veldig hyggelig også. Det er gøy med podcast, altså. Jeg blir gjerne med mer, jeg. Ja, herlig. Kan vi også si det at vi har jo snakket om, trenger ikke å avsløre noe enda, men vi har snakket om at vi kanskje viderefører Genovas Vittner-podcasten vår til nye spillserier. Ja, det er kult. Så skal ikke se bort fra at det kommer noe mer der etter hvert. Kult. Ja, herlig. Og så vil jeg jo legge til da, at det jeg kanskje gleder meg mest til med dette samarbeidet med dere, Audun, det er jo å sitte sammen med dere. Altså, jeg kjenner jo både deg og Erling og Torsteinar godt fra før. Fine folk liksom. Bra folk. Kan bli ordentlig hyggelig. Det er akkurat samme. Det var det jeg sa i starten også, at jeg gleder meg til å få flere folk på kontoret. Få flere å snakke med litt med, og spittballe litt med, og ja, diskutere både ting som skjer i norsk spillbransje og i internasjonal spillbransje, og hva vi gjør, og hva vi kan gjøre sammen. Ja, det blir helt herlig. Det blir veldig bra. Så det er mye bra som kommer på kanalen fremover, selv om 71 grader Noscope er ferdig. Sesong 2 har de premiere på mandag.
Det er sant. Det kommer, kommer flere videoer. Det gjør det. Jeg kan jo også plugge, siden vi er ikke så gode på å plugge Patreon bestandig. Nei. Men stay tuned, dere som backer oss på Patreon med $5 eller mer, for der kommer det bakomfilmer. Det kommer også tabbefilm fra 71 grader nordskap. Hvor mange timer med bakomfilm var det du hadde, Carl? Jeg kan godt si det. Ja, det er sånn. For, jeg skal jo, for det første skal jeg jo se gjennom alle opptakene, fordi det er mye quote-unquote bakomfilm i de. Sånn fra vi trykker på rekk til vi faktisk sier det vi skal si på film. Så det skal jeg se gjennom, som er noen titals timer. Men det er også 6 timer med rein bakomfilm. Filmet med mobilkameraer. Ikke sant? Ja. Alle sammen har med hver sin mobil filmet litt her og der. Ja, så det blir jo ikke, det blir ikke 6 timers bakomfilm. Nei. Det skal jo klippes kraftig ned, men det blir mye bakomfilm. Kult. Det gjør det. Det gleder meg veldig til å se, altså. Det blir veldig bra. Kanskje vi skal ha sånn bakomfilm-viewing-party når vi er ferdig? Ja. Det har vært kult. Samle gjengen. Ja. Vi får se. Yes. Og så har jeg eget innslag som kommer kanskje en eller annen gang til YouTube-kanalen nede deg. Men det skrevet. Det er... Det var et høyt løfte som kanskje en eller annen gang. Jeg har skrevet det, og jeg har brukt mye tid til å tenke på det, så det kommer. Jeg bare vil ikke si når, men det kommer. Det er et sånn klassiker-ish. Nice. En klassiker-ish. Så jeg vet ikke helt hvor jeg skal... Fidas forundrings... Hva kan det være da? Det kan du tenke på mens du sitter på do. Yes. Og med da så sier jeg tusen takk for oss. Takk for at du hørte på denne episoden her av Level Backup. Og så snakkes vi igjen neste vek.